Tove Dahl. Ja, jeg heter Rachel Peterson. Og vi to damer som har en fot i Norge og en fot i USA. Og dermed så har vi valgt en sang som skrevet av en mann som også hadde en fot i USA og en fot i Norge. Og dette var en mann som var av og til innom huset mitt, huset vårt der jeg vokste opp, og sang litt av hvert av. Dette en av sangene han sang som spesielt glad i. Vi gikk ut for å varme opp litt og frøs i hjel. Oh,